Jeg heter Amund Moen Kråkhaug, er 15 år og bor på Oppdal. Jeg kjører nå ganske mye snøskuter på fritiden min, og da får jeg herje fra meg litt. Og det er mye fart og spenning, det er ganske morsomt. Da. Jeg liker å gjøre ting med hæren min, og se at når jeg gjør noe, så ser jeg at det er noe som skjer. I skoletiden er jeg egentlig ganske urolig, da, for at det blir mest med sånn, jeg kan kalle det, mest med sommerfugler i morgen. Det blir sånn, jeg må gjøre noe hele tiden, liksom. Hæ? Jeg blir egentlig ganske litt fort ukonsentrert, og kan bli litt sint. Og ja, skolen har alt mye teori og for lite praktisk. Jeg lærer mer til å gjøre praktiske ting, og ting inne sitter i en time, og se på en tavle, eller jeg må gjøre noe. Jeg må gjøre noe med hæren min. Da lærer jeg best. Det har blitt en utfordring å være i skolen for flere elever etter reformen som var i 2006, det som heter Kunnskapsløftet, og innføringen av begrepet kunnskapsskolen. Altså når det gjelder, du kan si, skolehverdagen generelt for elevene nå, da, så er jo det kanskje mye teori. Og det kan være at skyting kanskje er en veldig fin aktivitet for de elevene som kanskje er mer praktisk anlagt. Da. Og at det også kan bidra til å gjøre skolehverdagen mer variert for dem, så at de kan prøve ting som de får mestre. Jeg begynte vel egentlig for omkring 2 år siden med skyting for mestring der. Da. Det jeg liker med skytinga er egentlig at du blir så konsentrert, men lel så avslappet. Det er sånn blandingsmitt. Det skal gå an, men det går noe tydeligvis an, da. Hva er det med deg, du? Den er kjent jeg direkte, da. Ja, de andre er jo knallbra. Ja. Da er den ene som stakk og går i. Skyting er en veldig mental idrett. Du må på en måte være veldig påkoblet på det tekniske, samtidig som du skal være helt avslappet. Da må du ha positive tanker. Hva som skjer når du tenker sånne negative tanker som jeg tipper du gjorde, da? Når du hoffa deg og tok en pause? Mm. Alt dette er jo for så vidt det vi jobber med på skyting for mestring. Men det er egentlig essensen i å bli en god skytter. Så selv om en kjenner at oi, der ble det et litt dårlig skudd, ja, så gjelder det å ikke dra det med seg videre, da. Det er viktig, ikke det? Ny serie? Det er jo andre folk som sier at de slipper ut aggresjon når de driver å skyte. Ja, dere finner roen med kroppen din. Og det blir jo litt likt med meg også. Jeg feier jo litt ut aggresjon når jeg ligger å skyte, for at da... Jeg vet ikke egentlig hvorfor det blir sånn, men... Det er ganske konsentrert, og det er noe jeg interesserer meg for. Ja, det er bra. I skytinga så klarer de å finne ro. Så det er en type arbeidsoppgave de får, der de opplever kroppslig sett å være i ro. Og det er en nyttig erfaring for elevene, å kjenne at det finnes situasjoner i mitt liv der jeg faktisk klarer å fokusere veldig godt. Og jeg klarer å finne en veldig god ro, jeg klarer liksom å koble ut omverdenen rundt, og så gjør de det der i en situasjon der de opplever mestring. Dess bedre jeg klarer å konsentrere meg, dess bedre jeg klarer å puste, dess roligere jeg klarer å gjøre avtrekket, dess bedre blir resultatet. 8,9 er så nærme midten som du kan komme, da. Da er det faktisk de to siste der. Jep. Nei, nå er utfordringen min egentlig ganske... Nå er jeg ganske kontrollert på en måte. Det var ikke så mye som det var før jeg begynte på skytinga. Da jeg begynte på skytinga, så ble det mer avslapning. Jeg har på en måte fått ut uroheten av kroppen og litt sånn. Jeg er jo snart ferdig på ungdomsskolen, og da blir det noe slutt på skyting for mestring, da. Jeg kunne tenkt meg å være på landskytestevnet. Det er egentlig et mål som jeg har, da. Å være med å skyte her. Det går ikke an å bare legge seg til skyting. Kom dere vekk, Vilvetter! Jeg skal være barn, da! Jeg skal søke inn på videregående og sånn, og så blir det noe tipp, for eksempel. Teknisk industriell produksjon, som heter. Ja, motivert er jeg, ja. Motivert å gå på videregående, ja.